Jeg heter Glenn Marius Eiklia. Jeg er noe som kalles for homofil, altså en som elsker en av samme kjønn, og jeg er kristen. Jeg føler vel at det kan være litt problematisk å være homofil og kristen samtidig. Jeg tror det er det største problemet for kristne egentlig. Det er det at de har en frykt for det de ikke kjenner, og derfor så tar de avstand og blir ikke egentlig kjent med homofile. Før jeg ble født, så var det allerede akseptert å være homofil i min familie. Har en tante som er lesbisk, så merker jeg allerede selv på ungdomsskolen i 8. klasse at jeg åpner øynene litt for en gutt i klassen. Men jeg aksepterer det vel ikke før slutten av 10. klasse eller begynnelsen av 1. på videregående. Og da får jeg med min første guttekjæreste. Mamma tok jo nyhetene veldig fint. Og jeg husker følelsen jeg satt igjen med var vel egentlig nesten litt skuffet over at hun tok det så bra. Jeg hadde vel lyst til at det skulle bli en litt større greie ut av det, for meg så var det jo ekstremt stort. Men min mor sa faktisk det at er det det du griner for? Det her er jo ikke noe vits å grine for. Selvfølgelig er du homofil. Og sånn er det på en måte. Så jeg husker at jeg følte meg både skuffet først, men så skjønte jeg at jeg var jo bare elsket. Og det var bare aksept og kjærlighet som var i tankene til mamma. Nå har jeg jo gått fast i en menighet i 2 år, og den menigheten betyr veldig mye for meg. Det er på en måte, det er mitt andre hjem da. Jeg elsker å komme dit, og jeg føler meg alltid trygg når jeg kommer dit. Og jeg har også en følelse av at her er jeg ikke bare velkommen, men jeg er ønsket. Nå som jeg går i den menigheten som jeg går i, så merker jeg at det er et lite press på å få ut sannheten. Så jeg har sagt ifra om at jeg er homofil til en god del nå. Men jeg ønsker å få sagt det til hele menigheten, for jeg vil være et ansikt utad for dem. For jeg ønsker at homofile skal få en større form for aksept i miljøet. Da. Jeg har bedt veldig mye og snakket med mange som vet mye mer om det her enn det jeg gjør. Og jeg har fått en fred, og en følelse av fred i hvert fall, over det faktum at jeg kaller meg selv for kristen og homofil. Og jeg kommer til å leve ut min legning, og jeg kommer til å leve ut min tro. Hele historien bak det å komme ut, så har det vært veldig mye opp og ned hele veien. Jeg har vært ute av skapet en gang, men så i løpet av bibelskoleåret mitt så endret jeg synet litt og trodde at jeg var bifil, eller jeg prøvde å være bifil, og så ved å være bifil så skulle jeg bare velge å elske jentene. Men jeg møtte to jenter der som jeg snakket med og åpnet meg for, og det husker jeg veldig godt. Men jeg turte vel ikke å åpne meg for resten, fordi jeg visste veldig mye om hvilke syn de hadde på det. Og så har det dessverre sånn at nå har vi jo en som har stått frem som kristen og homofil fra Farmen. Der har vi jo Daniel Gødo som har stått frem nå. Og så håper jeg jo at ettersom han er så kjekk som han er, så kanskje det er litt flere kristne også og kan akseptere det. Det ble tull. Det ble tull. Jeg prøvde å være morsom, men det funket ikke. Jeg begynner på nytt på denne. Og så håper jeg jo også at noen kristne
som heterofile, kan se til hans eksempel og se at han aksepterer seg selv sånn som han og vi må la de som vi ikke forstår ordentlig, vi må la de få lov til å være sånn som de og så må vi heller prøve å forstå. Jeg har lenge tenkt at homofili og kristendom ikke går sammen. Jeg har hørt fra folk at ja, altså, homofile får lov til å komme i kirka, og de kan være kristne de også, men de kan bare ikke leve ut det å være homofil. Noe som i mine ører høres ut som at de kan egentlig ikke være homofile. Så hvis de bare later som at de ikke er det, og lever et liv i celibat hele livet, så kan de få lov til å kalle seg kristne. Gud elsker meg, og Gud har skapt meg. Jeg klarer ikke å si at jeg er heterofil, fordi de følelsene har jeg ikke. Og hvis du fordømmer deg selv for noe som du vet at du er, så må du slutte med det. Da må du stå frem, og heller være litt modig, fordi det det du vinner på. Vær fokusert på at hvis ikke du elsker deg selv sånn som du lever livet ditt, så lever du det feil.